Hallo, Da har vi kommet til øving åtte. Dette er den siste øvinga for kapittel to. Da er vi ferdig med del én av kompendiumet. og Vi begynner på del to eh, neste uke. Det som står på planen i dag, er, handler om ulikheter. og Vi starter med de individuelle oppgavene. Så ulikheter. Vi husker disse tallmengdene her. N, Z, Q og R. N er da de naturlige tallene, Z er de positive og de negative hele tallene. Q er alle brøkker, og R er hele tallinja. Alle disse tallene er utstyrt med en ordningsrelasjon. Det vil si at tallene er ordna i en bestemt rekkefølge. Vi vet at null er mindre enn én, som er mindre enn to, osv. Så vi har altså tallene ordna langs en rett linje. Det gir oss muligheten til å si om noe er større eller mindre enn eller lik. Dersom et tall er til høyre for et annet tall på tallinja, altså til høyre, så vil det tallet være eh, større enn. Det tallet som er til venstre, eller omvendt, det tallet som er til venstre er mindre enn tallet til det som er til høyre. Så her har vi et tall A som er på tallinja, og det er til venstre for et tall B. som er på tallinja. Med andre ord så vil da A være mindre enn B. Og da skriver vi A mindre enn B. Ekstremt fundamentalt, selvfølgelig. Eh, ingen lett måte å definere hva en ordningsrelasjon er for noe. På så fundamentale ting som dette her. Så her var det da et forsøk. Vi da bruker bare tallinja som uh, verktøy. Når vi da har en, en ordningsrelasjon hvor vi ting kan være både større eller mindre, enn, så kan vi da begynne å formulere ulikheter i stedet for likheter. Og Her har vi da noen oppgaver hvor vi da skal løse ulikheten, skrive opp løsningsmengden For en ulikhet har en løsningsmengde, på samme måte som en, som en ligning. Og vi ønsker at dere løser ulikheten, skrive opp løsningsmengden og tegner den opp på tallørna i tillegg. Så for eksempel Oppgave i her. Så ser vi det at vi har Fire mindre enn eller lik minus to z. Da kan vi dele på minus to for å prøve å isolere z-en. Z-en her er den variabelen vi ser på. Når vi deler på et tall som er minus, så må vi snu ulikheten. Så Minus to. ja Det var en dum idé, siden vi skal snu ulikheten. Så har vi da altså fire deler på minus to. Men nå må vi snu ulikheten, fordi vi deler med et negativt tall. Så får vi minus to delt på minus to, Z. Dette blir minus to. Og dette er Z. Minus, minus blir pluss. Så Her ser vi det at alle Z-verdier som er mindre enn minus to er løsning på ulikheten. Så da skriver vi løsningsmengden er lik alle Z, slik at Z er mindre enn er lik minus to. Dette er også et intervall. Så vi kan gjerne skrive opp intervallformen. Så Vi kan skrive dette her som intervallet minus uendelig til minus to. Ok? Legg Ja, og så skal vi ha med minus to her, da. Ja, vi brukte vel sånne spesielle klammetegn også. vi? Sånn her. Minus uendelig. Minus og Legg merke til at vi tar med minus 2 her Fordi at vi har likhet her. Så da må vi inkludere minus 2. Hvis vi skal tegne opp på tallinja, så kan vi ta minus 2 der. Og da er det alt som er her. På okay. Sånn skal dere fortsette på de andre oppgavene. Så legg merke til at Når vi skal løse ulikheter, så skal vi bruke akkurat det samme rammeverket og verktøyene som vi brukte for ligninger, nemlig transformasjoner. Vi transformerer én ulikhet inn i en annen ulikhet hvis løsningsmengden er den samme. Så vi bevarer løsningsmengden. Men ikke alle transformasjoner er like enkle å gjøre nå som det var når du hadde en likhet. Man skal f.eks. For være forsiktig når man ganger og deler med negative tall. Da må man f.eks. huske på å snu brøkken. Og ikke alle operasjoner er faktisk lovlige heller, eller transformasjoner. Her så skal vi sette opp fortegnsskjema og løse ulikhetene. Og dette her er polynomer. Legg merke til at dere har ligningene på faktorisert form. Så det er enkelt å sette opp her. Når man skal sette opp et fortegnsskjema, så må man ha uttrykket på faktorisert form. Det lærte vi om i øving 7, hvor vi tok et polynom og skrev det opp som et produkt av faktorer. Hvor faktorene var nullpunktene til polynomet. Så, Ta f.eks. I. Så ser vi da at vi har to nullpunkter, minus tre og én. Så har vi minus tre der, og så har vi én der. Sånn. Først så har vi X pluss tre, da. Og denne er negativ. Helt til han kommer til minus tre. Etter det så er han positiv. Så har vi x minus én, og den er negativ. Oi Det ble ikke negativt av en merkelig grunn. Altså negativt Sånn. Helt til det kommer til én, hvor det er positivt. Produktet av dem to. Sånn. Da må vi telle. da Minus, minus, det blir pluss. Minus, pluss blir minus. Pluss, pluss blir pluss. Så her ser vi det. Hva var det vi spurte om? Jo, vi, skal spørre om hvor, vi spør om hvor den er negativ. Hvor den er mindre enn null. Og det er her. Mellom minus 3 og 1. Så løsningsmengden er mellom minus 3 og 1. Og legg merke til at vi tar ikke med nullpunktene, fordi vi har ikke likhet der. Vi hadde vi hatt likhet der, så måtte vi ha inkludert nullpunktene. Så Dette løste vi da ved hjelp av og Det skal dere gjøre på de samme oppgavene videre. her. Her akkurat samme måte, men legg merke til at her har vi noen likheter, uh, ulikheter med likhet i uh, f.eks. Så da må dere huske, huske på å ta med nullpunktene. I tillegg så har vi ikke gitt uh, Vi har ikke gitt uh, de algebraiske uttrykkene på faktorisert form. Så dere har nødt først å faktorisere. og her må dere bruke litt forskjellige teknikker. Den ene, Prøv å gjenkjenne noen kvadratsetninger. kanskje første, kanskje andre, kanskje første, andre, konjugatsetninger, altså tredje, kvadratsetning. Hvis ikke det hjelper, da er kanskje ABC-formelen den som får det i land. Her har vi et litt mer sammensatt polynom, nemlig et fjerdegradspolynom, altså ganske mye større. Hva er det som er vanskelig her? Hvis vi skal løse en ulikhet, og det skal vi Vi skal finne ulikheten når dette polynomet er større enn 0, og når det er, negativ, når det er mindre enn 0. Så hva er det som er vanskelig? Ja, det er egentlig ikke så vanskelig å sette opp i et fortenksskjema. Sette negativt der faktoren er negativ, og positiv der den er positiv. Det som er vanskelig, er å finne nullpunktene. Et fjerdegradspolynom er ikke så enkelt å finne nullpunktene. Så Derfor har vi gitt dem opp til dere her. Så første nullpunkt er to. Neste er minus tolv, minus sju og fem todeler. Så vi har gitt fire nullpunkter til dere, og et fjerdegradspolynom har maksimalt fire nullpunkter. Fra fundamental teoremi. Da skal vi løse de to ulike, ulikhetene. Så det dere er er nødt til å gjøre er å sette opp eh, Fortrengsskjema og løse det, rett og slett. Så Med fire nullpunkt så har dere fire streker her. Sånn. Og Den ene var minus 12. Neste var minus 7 To og fem todeler. OK? Og da må dere begynne, da. X pluss 12 er jo en faktor siden minus 12 er én. Er da en faktor, siden minus 12 er et nullpunkt. Og sånn dere fortsetter for alle nullpunktene, så er det x pluss 7 er også et nullpunkt. X minus 2 er også et nullpunkt, og x minus fem todeler er et nullpunkt. Men legg merke til at det står minus 3 foran x i fjerde koeffisienten. Og når man skriver på en, en faktorisert form, så har man ingen så har man ikke noe, da er koeffisienten 1 i utgangspunktet foran det x i fjerdeleddet. Så vi må også ta med den minus 3-faktoren der. Her. Sånn. Og først da kan vi slå sammen den totale Det totale. Så her begynner dere. Sånn. Det var den. Og så videre. Og Til slutt så tar dere hele uttrykket og ser hvor dere ender opp. Hvor er det negativt, hvor er det positivt? Det er egentlig ikke så vanskelig, oppgave. bare hold, hold tunga rett i munnen. Hun er vel egentlig rett i munnen hele tida, men likevel. Hold hun rett i munnen her. Deretter går vi over til det vi kaller for rasjonale uttrykk. Et rasjonalt uttrykk er når vi har et algebraisk uttrykk på i nevner og i teller. Her har vi tatt med kun én variabel, x, og x, men det kunne like godt vært høyere variabel her. Så ax er et polynom av n grad og mt grad. Så vi har to polynomer, antar vi nå, da. Så det var litt feil når jeg sa algebraisk uttrykk. Det er litt for generelt. Vi restrikterer oss til kun polynomer. Og de har forskjellig grad. Kan være samme grad, men i utgangspunktet skal de ha forskjellig grad. Så Dere skal løse denne ulikheten der. Og Dette er jo da et såkalt rasjonalt uttrykk. Og det Dere må passe på nå er at det ikke går an å ta den der og gange med x pluss to her. Det går ikke. Det går ikke an å gange eller dele med en variabel som både kan være negativ og positiv i en ulikhet. Den transformasjonen er ikke gyldig fordi den endrer fortegn. Den kan både være negativ og positiv, og da skifter, den. Da skifter ulikheten, som sagt. Fortegn Nei, den skifter, skifter retning på ulikheten, og dermed så er det et problem. Det fanger vi rett og slett ikke opp. Så vi mister mange løsninger. Oppgave B. Så skal vi løse samme uttrykket, men da som en likhet. Og det vi ønsker å vise dere, er at en ulikhet har ofte mange flere, kanskje uendelig flere løsninger enn en likhet. Deretter så har vi kommet til eh, absoluttverdi. og Absoluttverdi er et mareritt for ganske mange. Det er litt vanskelig å fange opp hva det er for noe. Hvis vi har et tall, så vil absoluttverditallen være kun den positive delen av tallet. Så hvis du har tallet 5, så er absoluttverdien 5. Hvis tallet er minus fem, så er absoluttverdien fremdeles fem. Den fjerner bare den negative delen av et tall. That's it. Så i svært mange situasjoner så ønsker vi faktisk å ha et positivt tall. F.eks. hvis vi ønsker å regne ut lengden mellom to punkter. Det må alltid være et positivt tall, og da kan det være hensiktsmessig å bruke Absolutt så absoluttverditegn absolutt forekommer ganske ofte i matematikken. Men kanskje ikke så ofte i det faget, her, men det er dog pensum. Ja Så her har dere noen tall som dere skal regne ut absoluttverdien av. Veldig enkle oppgaver, men teste litt om dere har forstått hva absoluttverditegn er. Deretter så skal vi se litt på geometrien rundt absoluttverditegn. Hva er det den geometriske gjør? Og oppgave B Så har vi Y er lik absoluttverdien av minus 5 x pluss 7. Og hvor skal man starte hen? Ganske vanskelig. Geogebra, kanskje? Hvorfor ikke bare plotte rett inn i algebra, så ser du ikke hvordan Det ser ut. Det jeg anbefaler jeg. Det gjorde jeg faktisk. Men la oss tenke litt også. Vi må intuitivt skjønne hva, hva absoluttverdien gjør for noe. Så hvis vi har et koordinatsystem Så har vi en eller annen figur i koordinatsystemet. Okay. F.eks. den linja her. Hva er det hvis vi tar absoluttverdien av den linja der? Kaller den linja her for Y lik X? Den skal jeg egentlig gå gjennom ordet godt, da. Okay. Jo, absoluttverditegnet tar alt som er negativt, altså alt som er under X-aksen, og flipper det på oversiden av X-aksen. Så han tar den biten her Og flipper den symmetrisk over X-aksen. Og det er Så da får dere den velkjente V-en der. Så hvis vi tar Oi! Ja da, fjerner vi hele greia. Så da får vi sånn og så har vi Får vi sånn, Og da har vi tatt absoluttverditegnet på Y. Så det å ta absoluttverditegnet av et objekt i planen f.eks., er å flippe den rundt X-aksen. Ja, det er jo forståelig. Da skjønner vi hva absoluttverditegnet faktisk gjør. Så Det eneste det dere trenger å vite, er hvor det som er inni absoluttverditegnet, hvor det er null. For det er akkurat der det skiller mellom positivt og negativt. enig. Så Hvis vi klarer å finne nullpunktene, og igjen så er det selvfølgelig nullpunktene og det er, derfor, det er derfor vi sier hele tiden at nullpunktene er utrolig viktige, for det er byggeklossene i de algebraiske uttrykkene. Så finner vi nullpunktene, så finner vi også hvor absoluttverdien er negativ og positiv. og da vi vi hvor vi skal flippe den delen, slik at den på av, eh, her har vi en eh, likhet som vi skal eh, løse. Så vi skal finne to objekter her. Så det første vi kan gjøre, er å skrive en siden vi sier at vi skal finne nullpunktene, så kan vi sette minus 5 x pluss 7 med absolutt verdi er lik, og så tar jeg over de to bitene der. over dit. Skriver 2 x pluss 1. Okay? Det er første steget jeg gjør. Hvorfor gjør jeg det? Jo, for nå har jeg ett geometrisk objekt, eller figur, på den sida, og så har jeg en geometrisk figur på høyre siden. Og, de, og Her spør vi da egentlig om hvor er det de krysser hen. Så Hvis vi tegner opp de to eh, figurene her, så ser vi raskt både hvor mange eh, hvor mange, uh, mange nullpunkter vi har, og hvor de er. hen. F.eks. bruk GeoGebra. Hvorfor ikke? Da ser dere med en gang hvor det er, hen, og så kan dere forsikre dere om at dere har det rett når dere faktisk løser det ved hjelp av regning. Er sikker på hvor mye jeg har lyst til å hjelpe dere her? Men siden vi er i et godt humør, så kan vi hjelpe dere litt an. La oss tegne opp 2X pluss 1 først. Ja, det er ei linje som krysser Y-aksen i punktet 1. Ikke sant? Så hvis vi har der, så krysser den punktet i én. Så har den stigningstall to. Det vil si at hvis vi går én en, enhet bort, så går vi to enheter opp. Så sånn cirka her. Husk at dette er en skisse. Ikke noe mer. Så da har jeg tegna den der. Ja, easy. Easy peasy. Dette kan vi. Stigningstall, skjæring på jakten. Da har vi ei linje. Men det uttrykket her Vi skulle gjerne bare tegne opp den linja her òg. Skal vi gjøre det? Skal vi tørre å tegne den opp? Hvor krysser han Y-aksen hen? Hvis, hvis vi glemmer disse to absoluttverditegna, hvor krysser han Y-aksen hen? Så han i aksen med 7. Her var det 1 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oppi her en plass. Her kommer den. Så skal vi finne stigningstallet. Jo, for stigningstallet er minus 5. Det betyr at vi går nedover. Ett steg bort går hvor mange steg ned? Fem. Så vi havner, havner faktisk hit. Her har vi Minus fem x pluss sju. Så her er to x pluss 1, altså y, lik Og her er minus fem x pluss sju. Det er y. Ok. All good? mm nesten. Vi har det absoluttverditegnet som vi må håndtere. Enig? Og det har, det har jo med den linja her å gjøre. Har ingenting med Den linja her å gjøre, dere, for den er på høyre side av ulikheten. Det er kun på den linja som går nedover her. Ja, Hva var det vi sa? Nå? Jo, han tar alt som er tar alt som er under X-aksen. Og flipper det opp på, over på den oversida på X-aksen. Så her har vi alt som er under. Derfra og nedover dit. Så han tar der, og så bare flipper han oppover der i stedet for sånn. Og da ser vi at vi har fått en graf som går sånn som det her. En skarp V. Og den linja vi hadde. Og Her ser vi med en gang at den krysser i to punkter. Og Det er de to punktene dere skal finne. Ser dere hvordan vi brukte geometri til å skape forståelse for ligninger? Er ikke det fantastisk? Det syns i hvert fall jeg. Jeg liker å tenke i bilder. Da, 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 da får vi en forståelse av hva vi holder på med. Resten er up to you. Da har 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 vi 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 kommet kommet til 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 gruppeoppgaver. Og gruppeoppgaver Og i dag, den er anvendt. Vi er anvendt. veldig happy, for nå det Det punktet at at faktisk kan kan begynne å gi dere litt anvendte oppgaver. Vise at matematikken kan brukes til noe fornuftig. Hittil så har alle gruppeoppgavene vært av fundamental art. Det betyr. At det er vanskelig å forstå hva er det vi bruker matten til. Og alle dere her som skal lære dere økonomi og matematikk og litt sport og litt sånne ting, Klart dere har lyst til å se hva er det vi skal bruke den matematikken her til. Nå har jeg bare stått her og regna på ligninger og Første kvadratsetning, andre kvadratsetning, tredje kvadratsetning Ørtende kvadratsetning pluss faktorisering og et par pelonoma. Hva skal vi bruke alt til? Vel, gode nyheter til dere. Herfra og ut så kommer gruppeoppgavene alltid til å ha kontekst som er retta mot enten økonomi eller logistikk. Så da ser dere hva matten skal brukes til. Dog, det handler om ulikheter fremdeles, selvfølgelig, men nå skal vi ha en ulikhet som er ganske riktig. Så Vi skal i denne se på en anvendelse av polynomer, faktorisering og ulikheter. Så Vi slår alt sammen i ett, da, selvfølgelig. Så Det handler om Haltenbanken. Og Haltenbanken den er rett utafor her. Der er det en stort oljefelt hvor vi har flere Tradisjonelle oljefelt som Draugen, Njord, Kristin, Åsgård Dette har dere hørt om. I hvert fall de som går på Petlog. <laughs> uh, og Kristiansund er på Vestbase de som gir supply til alle disse installasjonene her. Boreriga. Vi skal ta en litt nærmere titt på Draugen. Som var kanskje, jeg tror det var det første oljefeltet som ble utbygd på Haltenbanken. Et fantastisk byggverk som har også vært en stor suksess. Derimot, det vi skal se litt på, er den situasjonen når det kommer et tankskip. og skal Um, Fylle opp med olje fra lagrene som er på bunn. Så dette her er en stor pumpeoperasjon, egentlig, hvor det pumpes olje fra lagrene på bunn til oljetankeren uh, som er litt et stykke utafor her. Med kran og, og pumper og sånne ting. Og dette er jo en relativt um, viktig operasjon. Fordi hvis tankbåten kommer litt for seint, så kan det godt hende at disse oljelagrene blir fulle. Og hvis oljelagrene blir fulle, hva skjer da? Stopp. Hva skjer da? Tap av cash. Stopp i produksjonen når det gjelder olje, det er noe vi ikke snakker høyt om. Det er ingen som liker. Så dette her med Planlegging av tankskip som kommer inn og skal hente olje, er ekstremt viktig. F.eks. Hvis det mangler noe deler her, så er det ikke sikkert at man kan pumpe olje. Og da når båten kommer, da, så står de der bare og venter. Og da kan det både første første bud er jo det at båten i seg sjøl koster kanskje en million om dagen. Og det andre er at produksjonen stopper på på bore, boreplattformen. Men det er også en tredje faktor. Og det er bølger. Store bølger. Hvis det er store bølger, så kan man ikke gjennomføre tanking fra og dersom da bølgehøyden er over en viss kritisk høyde altså Hvis bølgehøyden blir høyere, og vi har en kritisk høyde her Som vi har kalt C, ikke H Kritisk høyde her Hvis da bølgehøyden går over det punktet der så er det ingen tanking. Da, hvis, båten, hvis tankskipet har kommet og det er så store bølger, så blir det ikke tanking. Da står en og venter på at bølgene roer seg. Da ryker tida og casha. Og det er store penger som kan, kan ryke her. Pga. vær og vind så kan båtene vente i ei uke, og du kan ha produksjonsstans ei ukes tid. Faktisk så er det sånn at Dette med ekstreme bølgehøyder i Ny og Ne får oppslag i lokalavisa Tidens Krav. Og vi har lagd til en link her hvor det var et, uh, en viktig sak når det var meldt høye bølgehøyder. Så her ser dere caset. Det er ganske gammelt, dette her, fra 2006 eller var det 2008? 2006. så det er ølgammelt. Men det er, like, det er like aktuelt nå som da. Venter storm, men ikke ekstreme bølgehøyder. Så her var det så her. Oljevirksomheten utenfor kysten av Midt-Norge følger værvarslene nøye. Men det er ikke gjort spesielle forberedelser fra Shells side. Han sier at oljeselskapene har generelle begrensninger for sin aktivitet ved dårlig vær. Skal det uansett ligge standby-fartøy ved Draugen, Ormen, Lange og Ionix? Men det foregår ikke noen form for lasting eller lossing i slike tilfeller. Aha! Så Det er jo ikke en nødsituasjon, men det skjer ikke noe lossing av olje? Ikke sant? Altså pumping. Ved stor storbølge, bølgehøyde blir boringen innstilt, og borestrengen kobles ifra. Så store bølgehøyder er noe herk. Skikkelig herk. Så det må vi få kontrollen på. Vi må kunne forutsi når er det vi får store bølgehøyder. Dette er også å forutsi været, selvfølgelig. Men bedre å forutse noe enn å ikke forutse noe i hele tatt. For å unngå å sende tankskip til Draugen i de tidspunkt hvor bølgene er for høye, så har oljeselskapene fremskaffa prognoser for bølgehøyden for et visst antall dager fram i tid. Så En prognose er noe som spår altså en værvarsling. Ikke sant? Bare at det er en bølgehøyde-værvarsling. Anta prognosene for bølgehøyden H for de neste seks dagene er gitt ved sjettegradspolonomet BaBam! Og et jækla nasty polynom. jo. Men dette her er reelt. Det er ikke uvanlig å få litt stygge tall. Fordi at det vi bruker her, er data. Ikke sant? Vi bruker historiske data, og vi bruker situasjonen og værvarslingene for til å prøve å forutsi hva bølgehøyden vil bølgehøyden være de neste seks dagene. Og Da kan vi få noe sånt som det her. ikke sant? Sånn går bølgehøyden. Han er ikke rett linje, den. Den kan gå opp og ned og opp og ned. og opp og opp ned. Hele tida, bølgehøyden. Så vi skal prøve å forutsi dette her. Hva er det som ligner på dette? Har vi sett noen grafer som kan se sånn ut? Polynom av høye orden. Bam! Der har vi anvendelse av polynomer. Så det første dere skal gjøre, er å ta det store polenomet der og klasje det inn i Geogebra. La oss se hvordan figuren ser ut. Hvor mange nullpunkt kan det polenomet ha? Det kan ha maks seks, men trenger ikke å ha så mange. Det kan også ha massevis av komplekse nullpunkt. Så første oppgave er å tegne opp grafen. Og bruk er jo gebra. Legg merke til her at variabelen vår heter T og ikke X lenger. Mon hmm, tro hvorfor? Kan det være fordi at T står for tid? Selvfølgelig. Så X er ikke forbeholdt noen variabel som vi er nødt til å bruke. Når det er naturlig og at Variabelen. Så bruker vi T-stid fra X, og T er ganske langt oppi alfabetet, så det, det er en variabel. Så Vi har ikke sagt noe om den kritiske høyden, her nå, men det gjør vi nå. Nå sier vi at sju meter er grensa. Hvis bølgehøyden er over sju meter, da er det null, uh, null pumping fra, fra oljelagrene. Da står tankskipet der for ingen grunn. Så vi ønsker jo da selvfølgelig å finne hvilke tidspunkt dere vi kan komme i løpet av de seks dagene. Når er bølgehøyden over sju meter, og når er bølgehøyden under sju meter? Ok? Da får vi noen tidsintervall her. Hvor det, det er no go, det er go, det er no go, det er go ikke sant? Og Da ønsker vi jo selvfølgelig å we'll time inn tankskipet akkurat slik at bølgehøyden er under den kritiske grensa. Da slipper tankskipet å vente, og da kan vi produsere umiddelbart mens, mens det tømmes. Så det vi skal gjøre, er at Dere skal ta den samme grafen dere hadde i Geogebra og bare plotte inn Y lik 7. Da får dere ei rett linje som representerer bølge, den kritiske bølgehøyden. Så Da får dere noe sånn som det her. Ikke sant? Dere har sånn her. Og så får dere en strek der, og det er 7. Og alt som er under sju meter, er go. og Alt som er over, er no go. Og Husk, vi har to grenser her. Null og seks. For gyldighetsområdet vårt sant? Det er ikke sånn at værvarsling gjelder for 100 år fram i tid. Det gjelder for null til seks dager. Så pass på. At vi har et tidsvindu her som er 0 til 6 dager. Og det er der vi har lov til å lage prognoser. Selvfølgelig Den veien gir ikke mening. Og husk også å legge merke til det, at her går X-aksen. Ja Nei, det gjør de ikke. den ikke. Den var her, den. Her går X-aksen. Og Er vi under X-aksen, så gir det ikke helt mening. Så det er ikke sånn at det alltid er, vil eh, være mening. Men i vårt case så vil vi ikke være under der. da. Dette her var bare for min, min relativt raske, dårlige tegning. da. Clouet okay. skjø skjønte dere forhåpentligvis. Finn, lag tegn, sjumeterslinja, det som er under grafen. Altså under sjumetergrafen. Nei. Det som er under sjumeterlinja av grafen, er good to go. Da kan skipet eh, fylle, og enn det er over, så kan det ikke fylle. Oppgaven deres er å finne de tidsintervallene mellom 0 og 6 dager hvor tankskipet kan starte pumping av olje. Dere skal da altså lese av prografen og skrive opp intervallene. Ja, så når vi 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 har har funnet intervallene, så har vi jo funnet intervallene, jo det vi leter etter. Da. da har vi jo funnet akkurat de tidsrommene vi kan komme med et tankskip. Men Vi leste avgrafen, satt. Så nå skal vi repetere, men vi skal gjøre det på en annen måte. Vi skal regne det ut. Yes. Så nå skal vi finne akkurat de samme intervallene som vi allerede har funnet. Vi har lest apografen, vi har funnet intervallene. Nå skal vi regne dem ut sammen også. Og det er jo litt sånn, det jo, Vi mener vi er veldig store forkjempere for at man skaper en viss form for forståelse og logikk først, og så regner vi ut. Vi veit svaret. Regn ut svaret. Det er Ingenting som er bedre enn det. Vi veit hvor vi skal hen. Og det vet vi nå. Vi vet intervallene. Nå skal vi bare gjennomføre det. Med regning i stedet for med å lese av apropografen. Det første vi gjør, er at vi tar det polenomet vi hadde, og så trekker vi ifra bølgehøyden. Så vi har tatt minus C her. Ser du det? Så vi tar prognoser for bølgehøyde og trekker ifra den kritiske bølgehøyden. Hva får vi da? Jo, da har vi omgjort problemet til å se på nullpunktene til et pollenom. Ikke hvor det krysser ved punktet 7, ikke sant? men hvor det krysser ved punktet 0. For vi har trukket de fra 7 m. Vi har med andre ord flytta grafen 7 meter nedover på x, i x-koordinatsystemet. Så da er spørsmålet Hva er nullpunktene til det polenomet? Nå skal dere bare bruke det ene viktigste verktøyet vi har. Bare gi en kort begrunnelse hvorfor vi kan skrive opp disse nullpunktene rett opp. Regne ut. Så intervallene mellom null og seks dager, hvor tankskipene kan fylle opp olje ved å løse følgende ulikhet. Og Legg merke til nå at vi har tatt med den C-en der, som er sju meter. Så hva er clouet her. Jo, her er at dere kjenner nullpunktene. Vi har seks nullpunkt. Så vi tar hele pollenomet her og skriver om på faktorisert form. Tar opp et, et fortegnsskjema, fyller ut fortegnsskjemaet nøye, konkluderer hvor er, eh, hvor er grafen negativ? Altså hvor, er, hvor har vi negativ hen for det, for det totale pollenummeret? Der det er negativt, da er vi good to go, og der det er positivt, da er det for høye bølgehøyder. Har dere gjort dette her på en rett måte, så får dere akkurat samme svar som vi fikk i oppgave B. De akkurat samme tidsintervallene der det er mulig for tankskipet å komme. Så Lykke til. Vi ser veldig fram til en skikkelig god eh, torsdags... Jobb, jobb, jobb økt. Og for dem av dere som har ø, dratt på messe For det er mange som gjør det òg. Ikke glem matten. Stå på, ikke hopp over den biten her. Dette her er eksamensrelevant stoff. Og litt artig. Ha det.